Det var en pastor som ville vise sin 4 år gamle sønn et bilde av Jesus. Men pastoren ville ikke at gutten skulle misforstå, så han sa: «Men gutten min, det er egentlig ikke Jesus. Det er bare en kunstners fremstilling av Jesus.» Og gutten han så nærmere på bildet, så opp på pappa, og han sa: «Vel, det ligner veldig på ham, i hvert fall.» Det har vært flere malerier av Jesus gjennom tiden. Vi har en europeisk Jesus, en afrikansk Jesus, en spansk Jesus, en østens Jesus og en jødisk Jesus, som var det han egentlig var. Men til tross for alle maleriene, så vet vi ikke helt hvordan Jesus så ut. Og så klart, det er ikke så viktig, for hvis det var av noe betydning, så ville de første kristne ha malt opp Jesus på alt som var å tegne på. Og Bibelen ville ha gitt en nøyaktig beskrivelse av hvordan Jesus så ut. Og det er fordi det ikke var så viktig å vite hvordan Jesus så ut, men heller vite hva han gjorde. Nå trykte jeg feil, tror jeg. Der, ja. Johannes 3,16 forteller: «For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men har evig liv.» Og Romerne 5: «Men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere.» Og det er dette bildet som Bibelen tegner av Jesus. Guds sønn, født for å dø på et kors for våre synder. Eller som en ved navnet Joe sier det: «Det var absolutt ingen grunn for 10 år gamle meg å tvile på Guds eksistens, at han elsket meg, og at han ga sin sønn, slik at alt det jeg hadde gjort i mitt liv kunne bli tilgitt.» Det er bildet 10 år gamle Joe hadde av Jesus. Men da han ble litt mer voksen, som de fleste av dere er, så ble ting litt mer komplisert. Han kom til det øyeblikket i livet hvor han spurte: «Hvorfor? Hvorfor måtte Gud drepe sin sønn for å tilgi meg mine synder? Hvorfor kunne han ikke bare tilgi meg?» Og dette ble et problem for Joe. Og uavhengig om det var et problem for Joe eller ikke, så er det dette bildet som Bibelen tegner av Jesus. Sønn av Gud, døende på et kors for å muliggjøre tilgivelse for våre synder. Og likevel, Joe stiller et viktig spørsmål. Hvorfor måtte Gud ta livet av sin sønn for å tilgi meg mine synder? Hvorfor kunne han ikke bare tilgi meg? Vel, det gjør oss godt å bla tilbake til Det gamle testamentet for å se hvordan de bar frem offer for synd. Hebreerne 9 refererer tilbake til loven. Der så står det: «Etter loven blir jo nesten alt renset med blod. Og uten at blod blir utøst, er det ingen som får tilgivelse. Noe måtte dø for å bote eller sone for synd.» Og du ser det for første gang da Adam og Eva syndet. De forsøkte å flette sammen noen fikenblader for å dekke over deres nakenhet. Men det gjorde ikke jobben, for de var fremdeles skamfulle. Men så skjer dette i 1. Mosebok 3,21. Herren Gud laget klær av skinn til mannen og kvinnen og kledde dem. Klær av skinn. Hvorfra fikk Gud klær av skinn? Jo,
fra dyr som måtte dø for å dekke over Adams og Evas synd. Meldte disse dyrene seg frivillig for deres skinn? Nei, men de måtte likevel dø. Og det ble et gjentagende tema i det gamle testamentet. Noe måtte dø for at våre synder kunne bli dekket over. Da paktskisten ble laget, så ble lokket av kisten hetende soningsstedet. Og hvert år så ville øverstepresten gå inn til det aller helligste og bære med seg blod fra et uskyldig offer som ble plassert på soningsstedet. Hvorfor ble blodet plassert der? Her er svaret. For å dekke menneskehetens synder. Bokstavlig talt, blodet av offeret beskyttet deres synder fra Guds øyne. Salme 5 sier, du er en Gud som ikke tåler urett. Ingen onde får bo hos deg. Og Habakkuk 1, øynene er forenet til å se det onde. Ulykke orker du ikke å se på. Så blodet dekket menneskenes synder slik at Gud ikke behøvde å se på det. For det dere som har lest dere litt opp på kroppsspråk, så har dere kanskje hørt uttrykket «to cover your eyes» på norsk, og «dekke for øynene». Det er eksperter som studerer kroppsspråk, og disse ekspertene forteller om et fenomen som kalles øyeblokkering. Og det kan sammenlignes med når du rundt et hjørne ser en syklist i stor fart mot en lyktestolpe. I så stor fart at du ikke har tid til å prosessere hva som skjer, og reagere og vende ditt blikk til side. Så hjernen tar over, lukker dine øyne og snur fjeset ditt bort. Og du innser det ikke, men du utfører da øyeblokkering. Så øyeblokkering er når en person gir fra seg kroppslig hint som indikerer at de ser bort. De ser bort. Fordi de er skamfulle, såret, eller fikk vondt fra noe de så på, sånn som syklisten. Og noen av disse kroppslige hintene, det er øyeblokkering. Så klart, det er ingenting som Gud ikke kan se med eller uten blod. Men tydeligvis, når Gud så blodet, så ville han vende sine øyne bort. Men det å dekke syndene med blod hadde også noen fordeler for den som offret. Ved å dekke over deres synder med blodet av deres offer, så anerkjente de at deres synder såret Gud. Og at det gjorde ham vondt. Det lærte dem å være skamfulle over hva de hadde gjort, sånn som Adam og Eva, og at de innrømmet deres behov for tilgivelse. Så Gud lærte dem å være skamfulle over deres synder, som er bra, og så glemmer vi ikke at Gud elsker synderen, men ikke synden. Og så sitter vi igjen med dette spørsmålet. Hvorfor ville Gud kreve et blodoffer for å dekke over synder? Hvorfor spurte ikke Gud menneskene om å offre noen oliven eller dadler? Hvorfor måtte noe dø? Hvorfor måtte noe utgyte sitt blod for å muliggjøre tilgivelse for våre synder? I første Mosebok fortalte Gud Adam at hvis han spiste av tre til kunnskap om godt og ondt, så ville de dø. For den dagen du spiser av det, så skal du dø. Straffen for synd var død, og som vi leser i Romerne 6, syndens lønn er døden. Så Romerne 6, 23. Eller som tredje Mosebok 17 sier det. For en skapningsliv er i blodet.
og jeg har gitt dere blodet på alteret til soning for livet deres. Blodet soner fordi livet er det. Så det er livet det handler om. Så det gamle testamentet lærer oss at prisen for våre synder er enten vår død, eller døden av en stedfortreder. Altså en som dør i vårt sted. Og dermed så ble alle sauene, geitene, storfeet, som ble offret hvert år, og deres blod utgitt for å dekke over våre synder. Men problemet var at sauene, geitene og storfeet, ja, de hadde ikke gått i døden med fri vilje. De hadde ikke gitt sitt blod av fri vilje for å dekke våre synder. Deres offer var som en erstattende eller midlertidig nødløsning inntil et bedre offer kunne bli gitt. Og så klart det offeret det ble Jesus. Du ser, et av feilslutningene til Joes kommentar var at Jesus var et offer for drap og mord overfor å være en frivillig. Joe spurte, hvorfor måtte Gud drepe sin sønn for å tilgi meg mine synder? Men Hebreerne 12 forteller, for å få den gleden han hadde i vente, holdt han ut på korset, uten å bry seg om skammen. Og nå har han satt seg på høyre side av Guds trone. Jesus meldte seg frivillig for mine og dine synder, og han så det ikke som skam. Det er bildet av den kongen som vi tilber. Eller en tekst som jeg liker veldig godt. Takk. Han var i Guds skikkelse, og så det ikke som et rov å være gudlig, men ga avkall på sitt eget, tok på seg tjenerskikkelse og ble menneskelig. Da han stod fram som menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden, ja, døden på korset. Med få ord, Gud ble menneske i Jesus og kom ned for å lide og dø for våre synder. Slik Gud lagde det første offer for å dekke nakenheten av Adam og Evas synd, så lagde Gud det siste offer, så hans blod kunne dekke vår synd. Og så kunne Joe sagt, men vent litt. Hvorfor kunne han ikke bare tilgi meg? Hvorfor gå igjennom mannstrengelsen av offring og blod og Jesu død? Og det er et godt spørsmål. Og svaret, Gud kunne ikke bare tilgi meg, fordi Gud er en rettferdig dommer. Og ikke bare lagde han loven, men han har også, ja, underlagt loven, kan en si, av fri vilje. Vi har kanskje hørt om politikere som kritiseres for å vedta lover som de selv ikke følger. Hvem har lyst til å lystre hypokritter? Og så tenker vi, loven må jo også gjelde dem. Gud er ikke slik. Loven som gjelder oss, gjelder også Gud. Og for å tydeliggjøre dagens poeng, som er Guds kjærlighet, så leser jeg en historie som slutten på talen. Det er en historie om kong Arthur og Camelot. Og selv om det er flere versjoner av denne, så er denne versjonen noe spesiell. Jeg vet jo ikke helt hvordan en sier disse navnene på norsk, men det er ikke av noe stor betydning. I denne versjonen så er kong Arthur en rettferdig konge som ønsket å gjøre hans rike til en nasjon av lover, hvor folk kunne være beskyttet fra ondskapsfulle mennesker. Og mens han gjør dette, så blir hans lov håndhevet av ridderne av det runde bord. Men historien har en trist vri. Hans kone, kaller henne Ginevra, hadde en affære med Lancelot.
som var Arthurs mest pålitelige ridder. De er oppdaget i deres synd. Men mens Lancelot flykter, så er ikke Ginevra så heldig. Hun må stå i rettsak. Juryen erklærer henne skyldig og dømmer henne til flammen. Og ettersom dagen nærmer sig, så flokker mennesker milevis fra alle kanter med ett spørgsmål i deres sinn. Vil kongen la henne dø? Og Ginevra trer ind på gårdspladsen. Hun går til pålen. Bøddelen står klar med fakkelen. Og Arthur vender blikket til side. En budbringer roper, dronningen er på pålen, min konge. Skal jeg gi signal for fakkelen? Men Arthur er sønderknust. Med tårer i øynene så sier han, jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke la henne dø. Stående ved siden av Arthur er Mordred. Han er Arthurs onde, uekte sønn. Mordred forakter Arthur og alt han står for, og det var han som lagde problemene som Arthur nå står overfor. Og Mordred nesten ler. Arthur, for et praktfullt dilemma. La henne dø, og ditt liv er over. La henne leve, og ditt liv er et bedrag. Hvad vil det bli, Arthur? Dreper du dronningen, eller dreper du loven? Du er jo bare menneske, er du ikke, Arthur? Menneske og hjelpeløs. Og Mordred sa rett i at hvis Arthur lar dronningen dø, så holder han oppe loven og viser sig selv som en rettferdig konge. Men ved å gjøre dette, så må han ta livet av kvinnan elsket. Så Mordred påviste, Arthur var hjelpeløs. Fordi han var et menneske, så kunne han ikke redde den han elsket. For tusener av år siden, så møtte Gud det samme dilemma. Salme 7,12 forteller at Gud er en rettferdig dommer. Og loven sa at straffen for synd er døden. Hvis Gud skulle holde loven, så måtte han ha tilintetgjort oss. Men så ville han vise sig selv som en rettferdig konge, og samtidig vise oss, ja, at han elsket oss så høyt. For hvem i hele Guds skaperverk kunne og ville melde sig frivillig til flammen på pålen for dig og mig? Johannes 3,16 erklærer, for så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men av evig liv. Gud ble menneske, slik at han kunne bli offeret for våre synder, så at blodet av Gud kunne dekke over vår skam og skyld. Amen.